SharePoint og OneDrive er tvei rettliga grunnleggjande ambo i Office 365, og her som skeinan hitja vi etter fyrst etter SharePoint og etter filedeilingsene i SharePoint. Og i SharePoint filedeilingsene til her til gøyma tikkara felagsfiler. Hetta er ikkje et egna sted, men hetta er sted til saman gøyma tikkara filer og lattliga kunne hava adgang til dem. Hetta merker at filene ligger i skøynon og kunne synkroniserast vid heldene. OneDrive er løsning analyse, det bygger på samme funksjoner, men det er et egna skutch og et egna filedrive i skøynon, og dette merker at det er to som eier det, og to kan deila det vi andre. Så hvis de også at de vil gjerne arbeide sammen og gjerne stående vid filen, så er det SharePoint de skulle bruke. Men samtidig er det eisende godt å ha OneDrive, så er av å gøyma sitt egna tilfelle inni. Så det er tvei imiske ambo som vi hittar etter disse skøynon. OneDrive er tenkt at de einstaka brukaren, det vil si at han brukaren kan deila vi ånder så nek som han vil, og han kan gjøre det vi så nek folk som han vil rundt omkring. Men dette merker eisen at han brukaren ikke langer er i stånden, så dør filesavnet sammen vi honom. Så er det ikke så smart at man gøymer til filene som man gjerne vil hava, eller skulle ha adgang til i stånden til en brukaren. Da er SharePoint bedre, til da ligger det i en time eller en bølge som tid eier, og ta en brukare eller en startfolk ikke er langer, så er filene stadig glitchant i SharePoint. Alt som har et Office 365 halt, begge privat og allmänt kunne bruke SharePoint og OneDrive. Det er ikke så nek som vite av de funksjonene som er i Jesonbanen anpånen, og tog er det øyelig godt at få et skeið i Jeson, så det suttja hva det ber til at gjøre i Jeson. Det er tvei øyelig grunnleggjande anpå, så hvis man hever et Office 365 halt og ikke bruker SharePoint og OneDrive, så er det rettelig ikke penger som får spilles. Så er det vimmela, hvis man skal få som mest bort ur Office 365, så skal man kjenne til SharePoint og OneDrive, og tog er det godt hosgått å komme skeið og just timen anpånen. Så velkomna skeið til Synergi og hesen anpånen, og ring endelig om du har spurningar.